Nå har vi snutt 2 timer på oss. Så... Nå skal jeg og Altabjørn ut i skogen og filme den stien som vi drar og snekret sammen i går. Så det blir spennende å se hvordan den blir da. Men ikke helt, vi har ikke prøvd nedre delen, vi har kjørt øvre. Det er Trolldalsåsen. Så den er oppe her. Skulle ikke tro det var sti der, men det er den faktisk. Det er vi som har lagd den. Vi og elgen. Altså, linje her er jo veldig bra. Da unngår vi bekken der. Sånn. Dette er ganske improvisert da. Det hele det å bygge sti, det er fort gjort at man bygger først, bygger du gæren det en gang, velger helt gæren linje, og så velger du jammen en gæren linje til, og det skjer et par ganger før du liksom virkelig finner god linja, så det er ikke vits å bare harve opp bakken først. Bruk litt tid på å finne stien. Hvor er den? Da står det der, tror du det? Ja, den må ned. Så rota der, ja. Ja, den... Bør den stå? Da vil vi stå. Du runder sånn. Ja, det er stor nok avstand hvis vi ikke klarer det, så. Ja. Appe de trærne som lager en naturlig grense på hvor stien går her. Typiske terrengsykkelhund. Har du prøvd å sykle med den, eller? Nei, det er ikke. Det er bare tull. Det er tullehund. Han er kosehund, da.